Sophie Elise, hun er oppe og nikker om dagen, og nå har hun blitt international news, fordi hun har operert rumpa si. De har skrevet om det på Daily Mail. Se på det her. Det står singer Dema, the 24, reveals she's been left with an unnatural backside after having cheeks enlargement surgery in Turkey as a teenager. Å ha en sånn type sak på trykk over hele verden er egentlig bare helt random. Altså, det er jo bare lol. Man må ta det for hva det er, og det er bare gøy og morsomt og helt random. Jeg driter i det. Det at jeg blir beskrevet som singer er ikke så veldig rart, fordi forrige gang jeg var i Daily Mail, så var det på grunn av en musikkvideo. Og det som skjer med rumpa fremover er at jeg skal redusere den, som jeg har sagt mange ganger. Jeg føler meg som tidenes taper som snakker om rumpa mi som om det var verdens viktigste sak, men det er jo det folk bryr seg om, så here we are. Ikke sant? Og det er jo folk som har reagert på her nå, at folk har disse litt sånn, herregud, kaller henne singer. Det er jo en grunn til det, faktisk. Fordi at det er siste de omtalte henne som i Daily Mail, så var hun jo artist. Så hun har jo gjort meget mye rart, ikke sant? Men folk klikker jo i vinkler på at hun blir kalt for singer. Ja. Da blir jo folk sånn, fy faen, du er ikke musiker. Da blir jeg sånn, why do you care? Hun har jo millioner av streams på Spotify. Så kan da synge ho. Ro dere ned. Men Vegard, BBC har også kontaktet Sofie. Er hun i ferd med å breake internasjonalt? Oh my god. Og det håper jeg egentlig ikke for hennes selv, at hun skal breake på at hun har en cheap ass deformed ass. Det blir litt stressende på. Og det har vært mye bedre hvis hun hadde skrevet en bok som er bestseller, tenker jeg da. Dette er jo ikke første gangen hun er omtalt. I 2017 blir hun jo omtalt i Daily Mail, fordi hun hadde spilt inn en musikkvideo med Kingsford Sayer, som er født i Ghana. Og da blir hun dødstrua. Det er jo det er andre gangen hun omtalt i Daily Mail. Ja, det er det. Men det er sånn sånn, she makes the big headlines. Det er veldig sånn, for hun er en sak sånn sett. Det er bare sånn, når hun lagde den flotte musikkvideoen, så dro jo folk det nå til noe helt forferdelig. Ikke sant? Rett og slett. Og man vet jo aldri, med den rumpa der, når den går ut, plutselig angrer seg inn i rumpa igjen, og så blir det en ny sak. Da blir jeg forbannet også, da må jeg til Tyrkia nå, og operere en rumpa, og jeg angrer igjen om 5 år, det orker jo ikke jeg, og jeg også blir news på Daily Mail, jo! Ja, ja, jeg tror konklusjonen er, Sofie får ta seg av å operere en rumpa i Tyrkia, og du får finne på noe annet. Operere en penis i Spania. Ja.